Bell tucked in? Yeah. Say their prayers. You know what I did? The fucking shit! Dette min venn Spider-Man. Vi redder dagen som alltid og aldri gir til å være god lag og partnere og vennskap. Men en dag skjedde noe som ikke jeg ville. Tusen takk for alle sammen som har abonnert på denne YouTube-kanalen. Virkelig. Jeg har koset meg mye med filmen her. Filmen har betydd veldig mye. Spider-Man vs. Thomas Doge-filmen er kanskje akkurat beste filmen jeg har. Fordi den handler litt om historie og vennskap og hvordan du skal være en bra venn mot folk og ikke mobbe noen og ikke være sånn veldig irriterende, for det handler litt om, det er historien i poenget med Spider-Man vs. Thomas filmen. Det er artig hvis noen kunne ha vært noen stemme, for jeg trenger noen stemme til filmen, men det tar vi senere. Denne gangen vil jeg si at denne filmen hadde ikke vært bedre hvis dere hadde sett på denne her. Og denne her føles ut som det er en magisk reise gjennom hele eventyret. Jeg vil også takke Rakel, som også har vært en stemme til Thomas filmen. Jeg vil ikke se helt ennå hvilken stemme hun skal være i denne nylige, fantastiske eventyrfilmen. Og jeg vil også takke Henrik og Mia, Karianne og kanskje den andre flere folk hvis noen vil være med. Det har vært veldig hyggelig, for da tror jeg vi har suttet og sett mye pris og slepp nesten alle vennene mine og døbbe flere karakterer i Thomas filmen. Og ja, det vil komme alle siste filmene neste gang. Det vil komme Stian vs. Thomas igjen. Det vil også komme film om det også. Det vil være finalefilmen da. Alle siste filmene vil lage det. Men Spider vs. Thomas-filmen vil ikke takke, eller vil takke alle sammen som sitter og ser på og tenker at wow, filmen her vil jeg faktisk se. Og filmen her høres ut som en bra historie. Og høres ut som en noe historie som kunne, som er en sann historie om andre mennesker også, som oppfører seg akkurat sånn som den måten. Og ja, det er litt mennesker som har litt små problemer med å finne seg frem og pass ting og prøve å ikke være så populær blant folk og vil være en hyggelig person da. Det er egentlig det braste med å være en god venn og god tips da. Det å være en god person og ikke sånn. Ja, det er i hvert fall noe ting. Det er viktig med å være en god person, hyggelig mot folk, ha en artig, være grei, snakke koselig med dem, og ikke mobbe noen, og ikke skrive stygge kommentar, og ikke, selvfølgelig, ikke tro at den personen gjør det og det. Det er bare å spørre, og så er du ferdig med diskusjonen. Det er det filmen handler om. Spider vs. Thomas tror jeg det er kanskje best film som du kan stole på, og ikke være slem mot noen. Det tror jeg. Fordi Spider-Man vs. filmen er egentlig skapt av min søskebarn, som er død. Han har bevisst at Spider-Man vs. Thomas er måten du kan lage historier på, som gir mening hvorfor Thomas jakter på Spider-Man. Og Thomas jakter på Spider-Man, eller prøver å finne en hjelpende hånd som ikke hjelpbanen forsvinner magisk vis bort. Jernbanen skynder sin magisk bort en dag på Sodor. Thomas prøver å finne ut en løsning. En dag vil Henry, det grønne lokomotivet som så på traileren i sted, han vil hjelpe Thomas med det. Og det vil alle vennene hans også. Til slutt finner de løsningen. Spider-Man.
Spider-Man blir med Lingo en natt på togstaden, til han plutselig vil være litt sur. Og det kan være noen som blir rødt også, noen blir kanskje klar når de begynner å skal redde verden, og noen ikke orsker. Ikke sant? Det filmen der tror jeg det beste ting å gjøre, å lage en historie om. Og ja, filmen her litt historie om vennskap og kjærlighet og alt sånt der, men det handler mest om å holde sammen da. Så mot hvis dere ser på filmen her, for jeg vet jeg kommer kanskje å legge den ut på Facebook og sånt også, så vis folk hva Chris Van du må være. Det filmen her tror jeg må bare sponse videoen. Videoen her, jeg bryr meg ikke hvor videoen her går uansett på. Så. Men uansett da, igjen, jeg vil at dere skal være gode mot folk, være hyggelige og ikke mobbe noen. Spider-Man vs. Thomas er det beste filmen som kanskje kan lære unga at det kanskje ikke er så lurt å være sur på dem, eller ha slåsskamp mot fiendene, som egentlig skal være i filmen her også, men det er bare for å være litt action og drama i filmen her. Men poenget er at være hyggelig mot noen. Ja, siden, ja, det Spider-Man-filmen er takket være dere som sitter og ser på, har abonnert på YouTube-kanalen. Nå er 52 abonnenter, og det er helt sykt egentlig, når jeg tenker på det. Jeg begynner med å grine nå når jeg sitter og snakker om det. Det er helt rått egentlig, hvordan folk reagerer, hvordan folk tenker. Rett og slett, det er noen orske abonnerer på YouTube-kanalen her. Jeg lager jo dårlig innhold. Jeg lager jo ikke så veldig bra innhold, og lager ikke så kjempe mye spennende innhold som kanskje folk tror jeg lager. Den meste parten jeg lager bare musikkvideo, Thomas Torge-video og Spider-Man-video selvfølgelig. Men det er bra at dere vil abonnere på YouTube-kanalen her. Så det synes jeg er viktigste er at dere skal ikke mobbe noen, eller plage noen, eller være sur på noen, eller noe sånt. Jeg synes dere burde være en god person. Og selvfølgelig, denne Spider-Man-filmen her, det handler litt om alt om det. Det handler om vennskap, kjærlighet, og ikke være slem mot noen. Som egentlig skal være litt over. Vi skal prøve i hvert fall å være dramatiske i filmen her. Vennene mine har prøvd så godt de kan å være dramatiske i filmen her. Det er noen som ikke greier å være sur for dem. Vet hvordan de var før mot noen andre venner, og det skjønner jeg godt. Da tenker jeg bare, ja, men da tar vi rolige samtaler og hyggelig og ikke så aggressiv i filmen. For det er noe av at det er ikke så lurt å finne på land. Og jeg vil si først og fremst, det er noe kanskje det beste dere bør ikke gjøre. Ikke være sur på folk. Og ja, det vil jeg bare si. Jeg håper dere likte hva filmen handler om, og dere kan også synes om tittelen. Dette er Jakobs film. Ha det bra. Disney skal ta Spider-Man.